Hallo, hallo! Velkommen til åpent statusmøte for eløp-brukere. Mitt navn er Egil Gjelsvik, og i dag så har jeg med meg Kristine. Hallo! Alf. Hei sånn. Og Truls. Hallo! Vi starter med en liten titt på daglig drift og funksjonelle feil. Alf, du har vel litt info på den første der? Ja, det stemmer. Vi kjørte jo gebyrfaktureringen for februar nå på fredag den 5. Der fant vi ganske tidlig ut at det var noen tekniske utfordringer for en håndfull av aktørene. Og for de så har vi valgt å kreditere den utsendte fakturaen, og så har vi sendt ut en ny og riktig faktura for dem i går. Og ja, så som sagt, det er en, jeg tror det var en 6-7 aktører som fikk feil faktura på fredagen, som nå skal være korrigert og sendt på nytt, mens resterende skal ha mottatt riktige beløpene der på fredag. Videre så har vi også en feil som er utbedret. Dette var en feil som ble meldt inn forrige uke, som da var en feil på markedsrapporten i Elbaktørportal, og den feilen er nå rettet. Det gjelder da avansert søk i Elbaktørportal, som viste feil antall kontrakter og ikke oppdatert seg korrekt, og i tillegg rapportene under markedsaktivitet, så de skal nå fungere som forventet. Yes, litt om status på balanseregningsgrunnlagene på versjon D+5. Vi har der en liten slenger for noen dager tilbake i tid. Der er det gjort utbedringer nå rett i forkant av møtet her, så det ligger til rekjøring, og vi er vel ganske sikre på at det skal gå i orden. For øvrig, egentlig helt kurant, par stykker som feilet på dagens D+5, og så er det noen flere som da ble stoppet når vi kjørte D+4 versjonen for da den 6. mars. Så der håper vi jo at flere som får dette utbedret innen vi kjører det på endelig versjon D+5 i morgen. Ja, to ord om gebyrfakturering og avviksoppgjør. Altså gebyrfaktureringen, den har jo vært innom. Der ble mesteparten tatt på fredag, og så var det etterarbeid for enkelte aktører, som sagt, der i går. Vi sendte jo ut en oppdatert driftsmelding på e-post om dette her i går. Men nå skal da alt være i orden. Når det gjelder avviksoppgjøret, ingen endringer der. Det legges opp til kjøring førstkommende mandag. Og for å bare gjenta fra tidligere dette med å sjekke de listene eller distribuere for potensielt store avvik. Og at det da må gjøres innen utgangen av inneværende uke for å hensyn tas når vi kjører avviksoppgjør førstkommende mandag. Yes, annen ting for førstkommende mandag, det er jo et punkt vi har gjentatt flere ganger. Det går på det kvotepliktige forbruket. Der kjører vi altså endelig versjon nå mandag 15. mars. Og det vil jo da være for hele 2020, men også hensyn til endringer for 2019 fra Elop Go Live den 18. februar. Og der er det jo som tidlig, når vi kjører en endelig versjon, så vil jo de resultatene på like linje med avviksoppgjøret tilgjengeliggjøres i Elop Aktørportal. Ja, denne en liten repetisjon fra for et par uker siden. Vi har fått en del tilbakemeldinger fra netteiere
Dette går på stander for profilavregnet målepunkt, som da sendes til Elløb i BRSNO 311 i forbindelse med leverandørskiftet. Der er det en del nettere som melder at de standene som sendes virker til å være fiktiv eller uriktig. Da. Det henger ikke på greip med det som ligger inne av stander på målepunktene fra tidligere. Så dette er egentlig bare en oppfordring til kraftleverandører som sender standard med 311 og ta en liten kontrollsjekk på at det er fornuftige verdier som distribueres videre. Yes, så er det denne saken med tidsstempler i utgående 313 og 315 meldinger. Der er for så vidt planen uendret, så vi skrur på disse tidsstemplene i produksjonsmiljøet 13. april. Og alle aktørene må da sørge for å gjøre nødvendige systemoppgraderinger innen 1. april, og da bekrefte dette til Elløb. Og der har vi jo fortsatt håp om at vi kan bruke et selvrapporteringstestcase i EDL-portalen. Men vi sliter fortsatt med disse brandmurene som vi nevnte forrige uke for å få det ut på, eller tilgjengeliggjort for dere. Så vi ser han nå ut denne uka og håper at det lar seg løse. Hvis ikke så må vi gå for en plan B der vi heller ber om at dere sender oss en e-post med en bekreftelse på at dere er klare til å motta disse meldingene med tidsstempler innen 1. april. Så kommer vi med en nyhetssak, jeg tenker på mandag, når vi vet om vi har fått EDL-portalen på laget eller ikke, med litt instruksjoner om hvordan vi skal ta imot denne selvrapporteringen da. Yes, nok en slide som vi tok en gjennomgang på forrige uke. Dette med at Elløb skulle resende timeverdiene med likt tidsstempel for perioden tilbake i 2019. Der meldte vi jo at vi blir å sende ut de verdiene i går, og det er gjort. Samtidig så har vi jo fått tilbakemeldinger fra enkeltaktører som absolutt ikke ville ha de verdiene, og det har vi valgt å hensyn ta. Så det er noen som da ikke er sendt ut. Over til aktuelle saker. Yes, første sak. Jeg tenkte å si litt om bruken av BRSNO 202 versus 201. Så i tilfeller der kunden sier opp strømavtalen med eksisterende kraftleverandør, og sluttkunden blir boende i målepunktet, altså det er ikke snakk om noen flytting, men kun at kunden sier opp strømavtalen, da skal man bruke 202. Og det er sånn at alle sluttbrukere, de er ikke kjent med at bestilling av strømavtale med ny strømleverandør fører til at den gamle strømavtalen automatisk avsluttes. Så noen sluttkunder, de sier derfor opp strømavtalen med eksisterende strømleverandør først, for deretter å bestille seg en ny strømavtale senere. Og da tenker jeg at hvis man har denne type samtale med kunden, så er det veldig ålreit å bruke anledningen til å informere om hvordan den vanlige leverandørbytteprosessen fungerer, der det automatisk sies opp. Samtidig så vil det helt sikkert være tilfeller der sluttkunden ønsker å si opp avtalen. Og da skal man sende 202. Det som skjer da er at sluttkunden legges på leveringspliktig kraftleverandør. Og så er det sånn at vi har fått tilbakemelding fra netteiere om at i flere slike tilfeller så sender kraftleverandøren feilaktig BRSNO 201
opphør på grunn av utflytting i stedet for 202. Og det som skjer når kraftleverandøren sender 201, det er at sluttkunden flyttes ut av anlegget, og anleggene blir da stående aktivt uten sluttkunde og med forbruk. Da, altså det er jo feil, for i dette tilfellet bor jo kunden i anlegget. Og i tillegg så risikerer også da sluttkunden at anlegget kan bli stengt, fordi det er jo stående tomt da. Så liten oppfordring der til å sikre at man bruker disse beresene riktig da, i slike tilfeller. Da kan vi hoppe til neste slide. Vi har sendt ut nye versjoner av rapporter for datakvalitet og feilbruk markedsprosesser. Her oppfordrer vi som alltid til å se siste nytt om hvordan dere ligger an. Jobbe med feilretting, både i systemet og også der det er behov for å utbedre manuelt. Jeg ønsker også å trekke frem dette med antall målepunkt med feil innhold i e-post. Det ser vi at det har økt fra totalt 99 målepunkt i februar til 523 i mars. Og den økningen skyldes at vi har lagt inn flere ugyldige e-poster i den sjekken. Så vi ber om her at kraftleverandørene dette gjelder retter de ugyldige e-postene, og at dere sikrer at ikke det legges inn slike ugyldige e-poster i Elløb fremover. Til uka så har vi en strukturdataendring. Den er da med endringsdato 15. mars. Og det er netteier i nettavregningsområdet Fjell BG1. Det endres fra Fjellberg Kraftlag Samnett til Haugaland Kraftnett AS. Og også regulert kraftleverandør endres tilsvarende. Nettavregningsområdet vil også endre navn fra Fjell BG1 til Haugal 9. Ja, og bytte av netteier, det genererer da ingen meldinger fra Elløb. Da er vi over på info om planlagte endringer og nedetidsvinduer fremover. Vi hadde jo en deploy av en ny versjon nå på søndag, med litt forbedringer i portalen. Samt at vi nå avviser måleverdier som er eldre enn 3 år gamle. Så vidt jeg vet, har vi ikke fått noen henvendelser knyttet til problemer med det. Her nå er det ikke noe nedetid planlagt førstkommende søndag. Men vi har litt nedetid i Exa 2, som dere ser her, i dag, i morgen og muligens neste torsdag. I så fall så legger vi ut driftsmeldinger for den også. Yes, neste møte kjører vi neste uke i vanlig tid. Da er vi over på spørsmål. Ja, da ser det ikke ut som vi har noe i dag, så da takker vi for dagens møte. Så høres vi igjen om en uke. Ha det bra! Ha det bra! Ha det.